Ja, Herulf jo min moderklubb. Det der jeg spilte mine første kamper, og også som senior. Kommer jo fra Moss, som ikke kanskje alle vet, mange som tror jeg på samme grunn, men er Mossing. Jeg bor der i 25 år. Herulf nyopprykka. Tidligere vært i Eliteserien, men fikk en runde noen divisjoner ned. Har styrket laget siste tida med Simon Holm fra Halden, Eliteserieklubb. Og målvakt fra Falk, så de bedre enn når vi slo dem hjemme. For øvrig en bra kamp på oss. Det et lag med spesielt styrke i distanseskudd. Begge sidebekkene sterke. Sist så taklet vi den ene siden supert. Det blir viktig i dag også, at, eller i morgen også, at vi gjentar den bedriften. Det gjelder litt å komme på vinningsbord igjen. Nå har vi hatt tre tøffe kamper. Det er ganske positivt mot Runa. Det var klar framgang. Og det nok litt nytt for spesielt den lederøyingen som tre fjerder av laget og tape tre ganger på rad. Så det blir en ny situasjon å reise seg til det, og det har vi jobbet litt med, og jeg håper at vi skal lykkes å få en bra avslutning av sesjonen.